Denne videoen er sponset! Woo! Ja! Hei! Det blir vlogg av Preben! Ruben, du hadde en video eller en link eller noe sånt du hadde lyst til å vise til meg. Ja, fordi alle vet jo at Preben ikke er så veldig flink til å snakke med jenter, så derfor må du bruke mobilen sin for å finne seg en dame. Sitte her, ok? Se her. Her har du video for practicing eye contact med en jente. Så her, ta på det headsetet. Ja, okay. Jeg vet ikke om det er lydkjønn eller ikke. Det er sånn, ja, hallo! Wow, den dramatiske musikken da. Det er kleint. Du må øve deg. Jeg kjenner at jeg twitcher i øyet mitt fordi jeg ser jeg har øyekontakt med noen. Sett deg nærmere. Eller at hun... Nei, fuck det! Sett deg nærmere. Eller at hun blir sånn her. Hun blir bare mer og mer creepy, og så dreper hun meg igjen, liksom. Stirr du ikke se på meg! Ja, men for faen! Det her er sånn setup-greie! Nei, nei! Se på hun! Jeg tør ikke! Ok, nå får jeg nøya. Nå går det i loop her! Det her er sånn bullshit! Sett deg helt nærmere. Nei, jeg orker ikke å bli skremt. Det er sent på dagen. Du skal se jo dypt inn i øynene. Se, du ledde hun av deg. Se, du ledde masse. Hun vet ikke hvem jeg er engang. Dette er creepy, for jeg stirrer på en jente på en, ja, jeg vet ikke, en video som hun har laget. Ellers er det hun som er creepy. For hun vil at folk skal se på henne. Hun vil jo bare at folk skal lære seg å kunne ha øyekontakt. Men hva hjelper dette av meg? Det er sånn det gjør med henne. Oh my god! Bare ha øyekontakt med henne. Det er det som er poenget med videoen er sånn, at man skal kunne se en jente i øynene og ikke føle seg klein. Og det har du feilet veldig på, Preben. Det er ikke klein. Det er jo skummelt. For det forventer jo at plutselig er noe, så er hun den der, faen heter det for noe, fra The Grudge. Slutten. Det var ingenting. Det var bare for å øve deg. En gang til. Skal vi se på kommentaren her, Donna? Det er en challenge du skal ha øyekontakt med gjennom hele videoen, og du feilet. Fordi jeg stoler ikke på deg i det hele tatt, og nå skjønner du hvorfor, eller? Nå har du noe til å komme hjem. Du kan vise Ida og se hvordan hun reagerer. Ja, men det er ikke... Også kan du skremme henne. Er hun litt skremt? Nei, men skiller hun ned nå. Ja, gjør det. Ja, ok, jeg må... Med ballersak og vent da. Ok, Preben. Vis hva du har lært til kameraen nå. Alle sammen, trykk like hvis du synes det er sånn kleint. Så le litt. Tror du det var en dude som bare, ja. Bare tar av beltet og bare... Nei, ok, jeg går hjem. Ha det! Hei. Ja. Kan jeg ikke bare rette kameraet mot deg selv og si hei, og så snu det? Nei, jeg rettet det mot deg og sa hei. Ja. Wow, for en tonefall-droppe hadde jeg, vet ikke, jeg var overalt. Ok, jeg kommer hjem, og så begynner Ida å lage middag med en gang. Det er jeg veldig glad for. Vi skal ha nachos, fordi at vi bryr oss ikke om noen ting. Og så har selvfølgelig Ida ordnet kveldsarbeid for begge to. Ja, vi må brette klær, fordi at vi er så sykt dårlige på å brette klær. Når du er ferdig med den, ja. Så tenkte jeg, jeg må vise deg en video. Ok. Wow! Er du klar til å se video? Ja. Ruben kom til meg og sa at jeg burde se den her, fordi at av en eller annen grunn, så mener han at jeg burde bli flinkere på det. Det er en video for å liksom bli bedre på øyekontakt. Ok, men hvorfor skal jeg? Fordi at han sa at du også måtte se den. Skal vi liksom holde øyekontakt med kjæringen hele veien? Ja. Nei! Vet du hva? Jeg gidder ikke. Sykeste er at hun kan stå i 5 minutter og bare... Nei, du må se litt inn. Nei, er det noen jumpscare? Det gidder jeg faktisk ikke. Nei, det er ikke det. Nei, det gidder jeg ikke. Da! Faen. Ruben gjorde det på meg. Ja, jeg døde jo. Skjønte jo at det kom til å skje et eller annet da. Jeg visste det ikke kom til å gå. Så har vi klart faktisk å brette alle klærne. Det pleier vi egentlig aldri å gjøre, for å være helt ærlig. Det eneste som ligger igjen nå er en sånn pille som representerer deg. Så du burde ta den. Klokken er egentlig ikke så mye, men jeg skrur av. Hallo! Hva
bitch. Ja, jeg har sovet veldig godt. Jeg er redd for det monster skal ta deg og... Nei, det gikk fint. Jeg klarte ikke å skremme i da. Ok, nå skal vi på kino. Vi skal til... På 4DX på Ringen kino. Yeah, det blir konge, fordi jeg har ikke prøvd det før. Og det er sikkert ikke du heller, og det er ingen andre. Alle bare helt ikke på dem. Hva? Jeg har ikke vært på en ordentlig 4DX. Altså, La meg få ta min! 4DX er sånn, sånn at det kommer sånn vannsprut, sånn her. Eller hvis noen dør, får du den! Du får ikke slippe å spytte, litt, men... Nei, men det kommer sånn vannsprut og mist ja. Og sånn. Sorry for at jeg spurte meg. Jeg er faktisk veldig glad i Preben, så beklager for at dere så at jeg gjorde sånne stygge ting. Bevegelse i setene, for eksempel. Hvis de løper, eller hvis det er sånn skikkelig action-sekvens, så kan du faktisk... Vi vibrerer det litt. Ja, og så kiler det litt på leggene, leste jeg. Det er sånn her, ja, det er et eller annet. Det finner vi ut av da. Du skal liksom føle at du er inne i filmen da. Det er hele poenget med 4DX. Og så skal du selvfølgelig se Alien da, som Preben gleder seg veldig til. Ja, sant, for det er jo en veldig koselig film. Med ikke, den er ikke skummel i det hele tatt, eller noen ting. Det er, hei da. Du måtte bare stoppe to ganger for å sjekke hvor jeg skulle ned, for å være helt sikker av det. Bra! Nå er det dagsino! Er det sånn du føler for mye press nå, Dennis? Siden du liksom har alt for deg selv? Sondre skal sørge for at han er våken. Ja, jeg må ha morgenkaffe, men hvis ikke så vet jeg ikke hvor mange sånne her slag jeg må få i trynet for han og... Det var én. Jeg har sånn duo, for det er litt sånn... Jeg hadde lyst på litt av begge. Får ikke du mat hjemme, eller? Men bare så er jeg klar over deg. Jeg tåker inn deg. Ble det for mye for deg, Dennis? Ja, jeg skal gå og rydde opp nå. Jeg ble stresset med dette tiden på dagen! Ok, nå skal jeg gjøre sånn her... Greie. Teste solen. Vi skal sjekke at det faktisk funker med en tre. Og du har aldri gjort det, Preben? Nei. Det er bare jeg som har gjort det før. Ja, du har gjort det en gang, du. Jeg har sett Kong, men greien her, jeg bare sier at... Bakke opp, de burde ha bilbelt her, egentlig. Jeg tenker jo det. Kan du bli kastet ut av setet? Er det så ille? Det er veldig lett. Noe vi fire ikke er, for å si noe. Nei, det er mye valgere, boys. Ja, det her er vann, regner jeg. Det er vannsprut. Å, nei. Du måtte få det rett på brille, jeg må jo... Du har jo beskyttelse, da. Eller, jeg håper det alien lukter dritt, for det skjedde med Kong, når det kommer sånn stygge dyr, så kommer det sånn drittlukt. Eller var det du som fikk? Eller var det bare deg, ja. Vi er egentlig klare. Go, go, go! Fløtta til hok! Det eneste manglet der var det romantiske kysset. Det var så sprit. Det var litt kult. Er du klar med film? Ja, jeg er veldig glad med film. Let's go. Men, jeg gleder meg faktisk litt til å ta grøssefilm med Preben, men Preben er den største babyen ever. Dette kommer ikke til å gå bra. I hvert fall, men når det kommer til å sprute og sånn. Jeg er glad for at jeg sitter og setter unna sånn egen seksjon fra Preben. Nei, jeg er veldig spent. Jeg tror det kan bli gøy, men... Det blir liksom... Jeg er redd nok fra før av, så blir det sånn ekstra... Når det liksom kommer lukt og bare... Ok, nå skjer det ting, nå skjer det ting! Ting kiler denne på. Faen, så jeg gleder meg det, jeg tenker over det. Det blir jævlig gøy. Hva var det jeg gjort? Ja, hallo! Det var veldig hyggelig når det kommer masse blod ut av munnen og magen til folk, og så bare kommer det vann i trynet. Ja, og heldigvis vann da, og ikke noe. Ja, det ekleste synes jeg var egentlig når de klarte å få inn en greie på beinet, for det kom uforberedt hver gang. Ja, det var luftgreier i beina. Ja, åh, fikk busser jeg så det ble puff på øret, da fikk jeg panikk. Se filmen på kino! Da var dagen ferdig, i hvert fall her på kontoret. Det har skjedd ganske mye, egentlig. Ok, så først valgte Sondre å ta selvbruning. Deretter dro Ruben og Sondre på møte. Mens de har vært på møte, så har jeg redigert video. Innimellom alt dette her, så lagde meg og Dennis en konfirmasjonshilsen til Herman Dahl. Så gikk Dennis for å klippe seg. Så kom Ruben og Sondre tilbake igjen fra møte. Og så kom Dennis tilbake igjen fra frisøren. Ja, selvfølgelig, så er jeg litt rød i trynet. Og det er fordi at det siste vi gjorde var å spille inn en video til den nye serien, som heter Straff meg. Dere har allerede sett at jeg har fått piercing, og ja, jeg fikk pepperspray i trynet. De kommer jo ut om et par uker da, for å si det sånn. Som sagt, alle er gått hjem. Det som skjer for meg i helgen er at først så skal vi hjem, og så i morgen så skal vi til Eikefjord. På søndag så skal vi da i konfirmasjon. Det som er greia med det her pepperspray.
pepperspray-gene. Altså, jeg tror jeg har begynt å blø i denne regionen her, fordi jeg har skrubbet hardt. Ida er allerede fra Gardermoen, hun skal være med, hun også. Og så sa hun at hun hadde fuktighetskrem og sminke. Så da tenkte jeg at kanskje hun kan sminke meg. Skal gå straks, ta bussen, og så fly. Ja. Ja, hallo! Ah, hva gir du da for noe? Du har rosa, jeg tenkte jeg skulle prøve å fikse det. Så da skulle du gjøre meg brun? Jeg smører på det som en vanlig hudkrem. Ah, ja, okay. Er det veldig tydelig? Ja. Hva skal jeg? Sånn? Og så sånn? Ah, det svir! Oh. Kjære deg, du har jo fått for mye. Så begynte folk å flytte seg fordi jeg hadde filmet. Eller fordi jeg er rød i trynet. Jeg tror ikke den hjelper så veldig mye, altså. Nei, det får bare være. Men jeg får ikke med meg all sminken min over... Over grensen. Ja, for det er flinkende. Skal vi gå og spise? Glemte du deodorant? Ja, det gjorde jeg. Fy faen! Det der var sikkert 5 timer med reise kokt ned i sånn 1 minutt. Men i morgen blir det ganske heftig, for det er det vi skal i dag. Det er egentlig hele denne helgen er at vi først skal til Eikefjord, som betyr at vi må kjøre langt av gårde, til og med ta en ferge, før vi ender opp i en børsdag. Og da må vi jo si... Gratulerer med dagen. Yay! Takk. Så er det å pakke ut av bilen, komme seg inn på hotellrommet og dømme det man har betalt for. Ja, ja, ja. Så er det bare til å få seg noen timer på øyet, før det er på med finstasen morgen etter og komme seg i kirken for konfirmasjon til neste eldste nivå. Så er det selvfølgelig afterparty med sang og gode kaker, krydret med en meget fin utsikt. Sleng på en liten dab og si... Gratulerer med dagen da. Før man setter seg i bilen og sier takk for at du så på. Hvis du har lyst til å se mer sprudlende videoer, så kan du trykke her. Og hvis du ikke har abonnert enda, så har jeg satt veldig pris på at du kan abonnere deg. Og så snakkes vi. Dette begynner å bli vanlig. Skal jeg si ha det nå? Ja. Ha det bra!